Men du får plass absolutt til alt. Så den der elsker jeg veldig godt og nydelig på, egentlig. Se på den vesten her, liksom. Nydelig. Men veldig god, det får du kjøpt på normalen til en bil til 80 kroner, og det er veldig bra serum. Hei, og velkommen til en ny video her på min kanal. Hvis du har hørt på seg før, så heter jeg Alexanders Liv, og i denne kanalen her så driver jeg med litt forskjellige vlogs og sitter en video og sånt. I dag så tenkte jeg å vise mine favoritter av mars. Helt sykt, og det er at mars er over, liksom, helt. Helt sykt. Så neste måned er det, eller når dere ser den her, så er jeg for meg. Helt sykt, det er liksom noen uker så er jeg bursdag, da blir jeg 17, og neste år der er jeg 18, helt sykt. Så da tenkte jeg å vise favoritten mine fra mars, sammen med klær, hudleie, sminke og hårprodukter. Så jeg glemmer meg til å se. Så hvis du lurer på hva mine favoritter fra mars var, så er det å fortsette å følge med. Let's go. Som sagt så hadde jeg pause i hele mars, så i mars så passet jeg ikke hvilke favoritter jeg hadde i februar, men det var ikke så spennende egentlig, ja. Så jeg tenkte å ta det bare for favoritt av mars. Jeg tenkte vi kan starte med klærne. Og de klærne jeg viser nå kommer jeg ha lagt en try-on av de hvis dere skjønner det. Så den første, det er en fløyel, eller en jakke, en vårjakke faktisk. Den her, dere har sett i hvert fall på, eller bildet av den, og den er fra H&M. Den er dritfin, det er flanell, er det flanell? Flanell skjortejakke. Og jeg føler den jakka, kan du bruke året rundt. Du kan bruke, når det er vinter og sånt, så skjønte jeg at jeg er tungt å bruke inne, på våren og høst og sånt, eller senere sommeren, så kan jeg ha på meg det. For eksempel, på senere sommerkvelden, så kan jeg bare ta med meg denne jakka her, for den er så fin og digg bare. Så dritfin som jakke, den er sånn, sitte og få den, jeg skulle ha den smål, jeg, altså, jeg var så stapet. På den jakken jeg kjøpte, så skulle jeg ha den, men det var ikke størrelsen min smål. Da hadde jeg det bare min, og da tok jeg medium, og jeg følte det var bra at jeg tok litt en størrelse opp. Den er veldig fin i baggy, og det har jeg veldig lyst til. Så jeg kan ha på meg kanskje tjukkere genser her nå, da. Og nå kan jeg faktisk bruke den. Jeg også brukte minus 1, og det var for kaldt, men flott. Men altså, det er størrelse medium. Dritfin, det er sånn knapper, det er sånn lomme, det er litt vanskelig å vise sånn jukkene på, for den veier en del også, forresten, og den er syk, så jeg kan sette en shine nå, men du får plass absolutt til alt. Jeg får plass til kameraet mitt, jeg får plass til mobilen, jeg får plass til kortet mitt, jeg får plass til pengene mine. Dere skjønner absolutt kameraet mitt, AirPodsene mine, dritfin og veldig god og varm også faktisk, så jeg gleder meg til å bruke mer av den snart, men veldig, veldig fin også, den. Den er du har brukt, og den får du kjøpt på H&M, og sånne jakker får du også kjøpt veldig fine på Gina, på Big Book, og ikke andre butikker, og på Junkyard, på Nelly også, mange fine jakker, så du finner absolutt alt. Og jeg har fått Gina veldig på sånne der pastellfarger kommer jeg til å bruke mye sommer i år, altså når jeg skal kjøpe sommerklær som kommer sånn 2 måneder og sånt, så kommer jeg til å bruke mest på pastellfarger. Skikkelig fin jakke. Og så er det denne her som dere så i forrige favoritt, og det er en genser, på en måte, fra Genetrykka. Den har elstet. Jeg har elstet til en annen slembukse som jeg skal vise nå. Den her, den er helt nydelig, det er sånn grå-ish. Grå-lilla-ish, ja, dere skjønner. Den er fin av baggy, den har i størrelsen smål. Jeg måtte opp en, ja, jeg ville ha litt en baggy, og den er sykt fin, liksom helt nydelig på. Så den, den der elsker jeg veldig godt og nydelig på, egentlig. Disse her finnes også forskjellige andre farger, folkens. Den finnes i lilla, den finnes i lysegrå, mange forskjellige farger, så du får kjøpt, ja. For eksempel i sommer så har jeg lyst på sånn lilla farge her på Rufus, ja, helt sånn. Og så har vi en slembukse fra Rufus som jeg har elsket, eller elsker generelt. Altså, dritfin slembukse. Altså, jeg ville ha en dongeri, ikke tettsidig slembukse. For den er fin løs, den er fin, jeg prøvde en annen, og den var for stor i beina. Men i hvert fall dritfin bukse, du får kjøpt sånne fine bukser på dine og forskjellige andre. Men jeg så etter en bukse, eller jeans da, da så jeg den, og da ble jeg forelsket av den. Altså, den er i størrelse 24, for jeg er veldig liten midjen. Så dritfine slengbukser. Og så har jeg den crewnecken her, polo genseren her, som er fra Reserve.
Den er godt i bruk, for å si det sånn, det lover jeg deg. Dritgodt i bruk, den er i ekstra små. Jeg tror jeg må kjøpe snart en Trunet, snart en basic svart eller hvit. For da har jeg fått et riktig skapet mitt, ja. Men veldig fint, det er liksom, jeg lurer på om det er ull i det, for det kjennes skikkelig varm ut av det når jeg har på meg det. Fordi Reserve har jeg dessverre ikke i Norge. Det står ikke, men det ser veldig god og varm ut. Ja, den har elsket av hele mars. Dritfin. Sånne svarte og brune striper. Og den er veldig fin, men den er veldig godt brukt for å si det sånn. Så jeg må faktisk, jeg tror, jo, så må jeg faktisk gi bort til noen. Eller gitt fred til noe sånt som jeg kommer til å gjøre. Jeg kommer snart til å rydde skapet mitt og poste den vel i mai eller april. Jeg får se når, hvis det er hvertfall rydde skapet der for det blir klær. Og så synes jeg den siste klesplagget, det er fra Bitcoin. Den vesten her. Se på den vesten her, liksom, nydelig. Den er fra BitBook, og den heter, jeg har navnet her, så den er sånn at jeg kan google nå. Alpaca Blend heter den. Den er med ull selvfølgelig, men jeg har prøvd den også. Du kan ta, jeg kommer til å bruke den noen ganger på sommeren på kvelden, sånn, fordi du kan bruke sånn t-skjorte over den. For eksempel hvis det regner en dag på sommeren, så kan jeg bare ha med den og t-skjorte over den. Og ikke genser, så det går også fint an å gjøre sånn. Men nydelig vest, og elsker den, liksom til denne slembukset fra BitBook og sånt, over den, og den skjorte jakka da. Men den vesten her er nydelig, elsker. Og det kan ikke klø, men jeg tåler det, så hvis du altså, ikke er tålig liksom, klø etter sånne hull, så vil jeg kanskje ikke anbefale den, men veldig, veldig fin altså. Den er god og varm, og helt, helt nydelig. Så det var egentlig klesplaggene for nå. Jeg skal jo ha hatt noe klær om. Skjermen som dere vet. Jeg tenkte vi kunne starte med hudleie. Eller hudleie. Sminkefjernere jeg har elsket i dette i mars er disse to her. De begge er fra Nivea Elsie Nivea. Jeg kommer alle til å bytte ut hvis jeg ikke er noe bedre. Hvertfall Nivea sin Micellar Cleansing Water. Jeg føler det i med fukt, for jeg føler det fra gangen i bare tørke huden og få urenhet av den da. Og til øyesminkefjernere så bruker jeg den her som heter Double Effect Eye Makeup Remover. Dritgod. Disse her anbefaler på det sterkeste. Kjempegod sminkefjerner her, liksom. Amazing. Og så til toner så har jeg elsket dette her AO. Spotless in Daily Perfect Toner. Første jeg har kjøpt i det siste nye tid, så jeg skal lage en haul snart faktisk. Kanskje ikke dagen og sånt, men da har jeg filmet uendelig mange videoer, folkens. Så jeg må få regert dem, og dere skjønner. Men denne toneren her, elsk, elsk, elsk. Nydelig toner. Og til serien så har jeg elsket dette. Dette er tom forresten, så ja. Men dette er L'Oreal Paris sin Hydro Genius Aloe Water. Ja, L'Oreal Paris har gitt nå med til kombinert hudtype. Og jeg har testet det noen en uke eller sånt. Eller to, ikke helt. Og den her er for tørr hud. For tørr hud er en sånn flytende konsistens. Men fått kombinert hud er en sånn tjukkere konsistens. Og jeg liker egentlig best en kombinert hud, men det er ikke noe rart, fordi jeg har litt mer kombinert hudtype. Men veldig god det for å kjøpe på normalen egentlig, for en billig på 80 kroner, og det er veldig bra serum. Og jeg har merket skikkelig på huden min. Skikkelig godt, liksom. Og så har jeg brukt fra Skin Academy en sheet mask og en girl eye patches. Og det er fra Skin Academy her. Første, disse her er veldig gode og billige, jeg husker ikke om den koster. Dette er, det heter vitamin C sheet mask, som står, vitamin C er veldig bra for huden din, og i tillegg så lukter den alt, det er sånn, bare pakke. Det er to av de her, veldig mye fukt liksom. Og så de her cucumber eye, gel eye patches, altså det gir så sykt mye fuktighet under øynene. Så de her anbefaler på det sterkeste. Og veldig, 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 veldig gode. Jeg tenkte at vi kan gå ved hårprodukter, og da er det disse shampoo-bar som jeg bruker mye i mars. Shampoo L'Oreal Everest Elle Vitale Gym Length Restoring Shampoo med castor oil og ja, med vegetal keratin. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Og det er samme egentlig, men det heter bar som heter bare Super Danger. Den er altså med vegetal keratin og castor oil. Veldig god, og mye masse fuktighet faktisk. Den serien der til L'Oreal sin Elle Vitale, det er den oransje serien forresten, den der, ja, gym length. Og da har jeg lyst til den hårolje her. Perfekt, det gir så mye fukt i håret, tuppene dine. Og jeg føler at håret mitt har vokst etter jeg brukte den her. Det er ikke kødd igjen. Den heter i hvert fall Freeze Killer Serum, det er en leave-in serum selvfølgelig.
Som du sa, ja. Og dette er varmebeskyttende serien som står til 230 grader, så etter, ja. Du kan bruke etter du har liksom, før du skal rette for deg, da. Ja, så hvis det er veldig tørt tupper, så vil jeg anbefale. Og på første er det en håret etter det. På første lukter det veldig godt, og så vokser håret ditt helt sykt. Og hårbasse jeg har brukt veldig mye, det er den her. Garnier 40, så da er en papaya hair food hair treatment, en hårmaske. Jeg har testet en banan, og jeg klarer ikke å velge, fordi den er så veldig god. Men jeg liksom klarer ikke å velge, liksom. Men drikker maske. Ta bare 5-10 minutter, liksom. Du kan bruke som balsam, en maske eller en leave-in-produkt, da. Leave-in-produkt likte jeg ikke helt for mitt hår, men en maske elsk. Og de maske her får du kjøpe på matbutikken også, det er helt perfekt. Og det er veldig billig også. Du får mye produkt, 390 ml, og det er sykt mye for meg, synes jeg. Og jeg bruker det en gang i uka hårmaske. Ja. Og siste, det er sminke. Det er ikke så sykt mange sminkeprodukter, men bare bittelitt. Vi kan starte med foundation. Og det er den her, L'Oreal sin True Match Foam Super Blender. Blendo. Jeg snakker så sykt mye, så jeg har blitt tørr i halsen da. Men det er True Match sin foundation i hvert fall. L'Oreal sin spesielt True Match. Jeg er ferdig i Vori. Start home, men jeg har kjøpt en batch av den her, for jeg må ha den i foundationen. Og den foundationen her er superro. Superro. Og så har min favoritt concealer for mars har vært Maybelline sin Fit Me concealer i farge 06. Skikkelig god concealer. Jeg elsker den faktisk veldig, veldig godt. Og så gir den masse fukten i øynene. Og så er det den mascaraen her som dere har sett før på kanalen min. Den her elsker liksom, elsker. Jeg kjøpte faktisk en back av den, for jeg er så sykt redd at jeg går tom for den, liksom. Maybelline sin Falsies Lash Lift Mascara. Og det gjør så fine lange vipper, og det bare, det skader ikke vippene da. Og en face palette jeg elsker, det er Make Mecca sin Low Light Me face palette. Her har du art, her har du bronzer, her har du highlight, her har du blush. Bronzer er nesten brukt, og dere ser det veldig godt. Highlight er veldig godt brukt, blushen er veldig brukt, og det produktet her er veldig, veldig godt. Og det er veldig billig produkt også på Make Mecca. Øyenskygge, det øyenskygge palettet finnes dessverre ikke lenger. Men da finnes andre forskjellige gode øyenskygge paletter. Øyenskygge paletten i Make Mecca er else, liksom. Men det er Make Mecca sin Cutie in Crispy Bags of Eyeshadows. Det er den julekollasjonen som kom ut for 2 år siden. Den forrige Drama er veldig fin å lage en liner, øyenskygge liner, liksom. Så det var egentlig det for favoritten min for mars. Det var ikke så sykt mye, men liksom jeg har vært syk og sykemeldt en par uker da i mars, og da har jeg ikke fått så sykt mye, prøvd litt med produkter da. Men jeg håper dette videoen tar stort anmeld opp. Abonner på kanalen min, og hvis du har andre videoideer, så er det bare å kommentere under kommer fortet. Det setter jeg alltid, alltid stor pris på. Og da snakker vi i neste video. Ha det! Yeah.